the road again, all the way up to Røros. Der skal vi være med på Røros-martnan, og det blir kult, altså. Hva skjer der? Nei, der kommer det inn 80-90 lastkjørere, og de kommer fra Nord-Østerdal, fra Trondheim, fra Falun. Så det blir stor fest, festival på Røros, og det starter på tirsdag. Og hvor mange hester kommer vi til å se? Ja, vi tror det blir 80-90 som kommer inn til sammen. Oh, wow, wow. Og hver slede har kanskje to eller tre personer, så det blir 150 personer som er kledd ut på tradisjonelt vis. Ai, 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 ai. Med ulveskinn og lang kjole og... This is International Press Association. This one goes in the window of the car, which leaves us free parking all over. Brilliant. Kaffe på gang, ja. Ja, ja. Ja, men var det video? Det sa du ikke. Ja, hvordan var turen over da? Strevsomt. Strevsomt? Ja. Mye snø, eller? Nei, for lite. For lite, ja. Så det ja. Ja. Og så lager vi sånne... Ja, først først har jeg prøvd seg både med... Først gjør jeg det, og så... Det er ingenting du har sett! Så mye må leke hver dag. Det har blitt veldig populært. Han har... Thank you.
Dette var gøy alt. Dette var virkelig... Dette sånn bonderomantisk hyggelig, altså. Og så det jo litt artig å se da, at det stort sett jenter. Det der en saftig og gøy all gjeng. Det der var et stort eventyr å få lov å oppleve. Mange hester var det til sammen? Det var 24 på Nord-Østerdalen, og så kom det vel, var det 16 da? Nei, det var 9 på, var det 9 på Vinstra. Din? Ja, akkurat. Ja, ja. Ja. Ikke så sant? Det lukte litt hest noen gang. Ja da. Hvorfor det? Fordi det er så vakkert.